Nei, igjen så får vi jo tidlig mål da, og kan kontrollere kampen litt sånn vi vil. Vi er litt sånn upresise til tid. Jeg hadde håpet vi skulle skape kanskje litt mer og holde ballen litt mer, men når vi slår Glimt 3-1 så skal vi ikke være misfornøyde. Okay, Fuchs. What do you think about the game? It was good. Nice to win? Yeah, yes. Yeah? Yes. Yeah. And nice to score a goal for you? Yeah, of course, bro. Magic player. Magic player. You too, bro. Thanks.